Da er jeg med meg assistenttrener i Sogndal, Rune Bolseth. Nå er 2022-sesongen i Obos-ligaen, den er over for Sogndal. Og hvordan vil du oppsummere den? Nei, det er vel, ja, det har jeg blitt sagt noen ganger nå. Det har vært en sånn, ja, opp og ned berg- og dalbanesesong der vi har hatt kamper som har vært veldig gode og spilt flott fotball og skåret masse mål, og så har vi hatt kamper der det har lugget offensivt, vi har sluppet til for mye både sjanser og skåringer og hatt dårlige opplevelser. Så det har vært litt i rykk og napp og ja, ustabilt er vel et godt ord der vi har variert veldig masse i prestasjonene, men på vårt beste, masse positivt. De har jo tapt mot Grorud borte som rykker ned, og så slår de Stabæk her hjemme som rykker opp til Eliteserien. Så du sier, det svinger. Ja, det svinger har vel vært på en måte liksom hele sesongen og i kampene også. Altså Stabæk-kampen som du er inne på er jo et bra eksempel på det når vi leder 4-0 etter 65 minutter. Og, ja, det ender opp med at det blir full kamp på slutten, så klart det. Vi har sluppet til for mye, og det har vært en utfordring i store deler av sesongen. Så det er på en måte, klart det blir viktig mot neste år å få justert litt og forbedret litt i den delen av spillet. Og så har det vært, som jeg var inne på, perioder der det har vært veldig bra. Så opp og ned. Men hvor viktig var det å avslutte med seier mot Raufoss? Nei, det var viktig. Vi hadde en god periode før vi tappte mot Grorud og Start, så med de to tapene så var vi utrolig sugne på å avslutte med en seier, så ikke vi gikk inn i neste år med, ja, for eksempel tre tap da, hvis vi skulle ha tappet Raufoss, så den har vært seige, så det å få en god prestasjon og få en seier i siste kamp, det betydde mye for oss inn mot inn mot det som venter nå med ferie og treningsopplegg på egen hand og oppstarte neste år. Så det var utrolig godt. Nå i høst så har Kristoffer Hoven, han har vært på et utlån til Obos-kollega Scheid. Hvor viktig har det vært for han har fått matcha seg på Obos-nivå? Nei, det er kjempebra. Det er jo, ja, han fikk lite speltid her, og da er det, ja, så jeg tror det har vært veldig bra for han å komme seg ut, få spilt masse skjei. De har hatt en veldig fin høst, så det har sikkert vært kjempepositivt for Kristoffer inn mot neste år. Så det tror jeg var en litt vinn-vinn egentlig, både oss at han fikk spille der, Scheid har fått veldig god bruk for han, så det har vært et veldig positivt utlån. Nå er jo faktisk ikke sesongen over. Det er jo en cupkamp som venter, selv om det er til neste år. Og det er hjemme mot Lillestrøm. Hvordan blir det å spille en tilgjende kamp mot Eliteserie-motstand? Nei, det er utrolig moro. Det var noe som vi, ja, etter vi slo KFUM i juli, så klart det var langt frem, men vi visste det at når du kommer til januar og begynner med treningskamp og alt dette, det er å ha den gullerota, og cupen er noe vi gleder oss veldig til. Å få Lillestrøm topplag til campus i mars, det gleder vi oss veldig til. Og så tror jeg vi har, på vårt beste, så har vi en fin mulighet til å ta det også. Hvordan ser du å spille cup på denne måten og fortsette året etterpå? Nei, det er jo, jeg må jo si, det er jo veldig spesielt. Ja, jeg er vel kanskje for den gamle modellen, sånn i utgangspunktet, men ja, med alt som har blitt med korona og alt mulig, så skjønner jeg en veldig godt at det har blitt sånn, og så er det mye bedre å gjøre det på denne måten enn å ikke ha det i det hele tatt. Så, men og, som sagt, en tellende kamp i mars til å kickstarte sesongen, det gleder jeg oss til. Er cupen viktig for Sogndal? Ja, definitivt. Nå har jeg har en kvartfinale å slå i bordet med etter 18-19 år som spiller, så det, ja, det var alltid en stor drøm da, om å komme langt og Ullevål og alt dette greiene der. Og klarte det aldri, men det er en ny mulighet i år, og vi har
Så det er ikke så steikende så mange kamper heller før du plutselig kan være der, så det... Og den drømmen, den lever, og det er litt av køppen, og ja, det blir vel ikke så mange seriegull til klubber som Sogndal og på vår størrelse, så da er køppen er på en måte den største muligheten til å ta inn noe. Så det har like stor tro hvert år, så vi går på igjen i år.